ordet som nevnt står for rettferdighet. Ja. Og det som er kommet via om korset, det er blitt rettferdiggjort og ikledd Guds frelse. Ja. Kan gjerne ta og gjøre sangerens sang til vår. Mm. Kledd i Guds frelse jeg står, ren som en lilje i vår. Ja. Så de er altså kledd i en, de er skjult i et annet metall. Ja. Slik at tre syns ikke, men det er gullet som taler om rettferdighet, en tilregnet rettferdighet. Ja, for vi snakket jo om disse stolpene, eller pilarene da, som holder oppe forgården. Ja. Der snakket vi om dem som mennesker som holdt oppe lovens rettferdiggjørelse, egentlig. Mm. Og de hadde altså ingen gull å bli kledd i. Nei. Nei. De kunne ikke, loven, vet du, de kunne ikke føre noen til bilen. Men straks du har kommet forbi kobberalteret da, så har du altså en mulighet til en... Da begynte de å øyne disse stolpene av gull. Så det er fint. Så det er veldig, taler om mennesker som har opplevd og kommet forbi dommen. Ja. Og blitt ikledd Guds rettferdighet ved at de har blitt tilregnet Kristi rettferdighet ved troen. Så du kan si at disse stolpene også som bar porten, altså åpningen inn til forgården, de så vel ikke rettferdigheten i Kristus på samme måte. De så jo Kristus i fornedrelsen da. Ja, det også. Samtidig som de hadde hørt forkynnelsen om forsoning. Mm. Derfor er de er jo 5 alen høye, mens disse er 10 alen høye. Ja. Inngangen der er 20 alen brei, inngangen her er 10 alen brei. Ja. Men allikevel så er det samme flatinnholdet. Ja. For de var 20 pluss 5, her er det 10 pluss 10. Ja. Så det er det samme som går igjen, så det er Kristus hele veien. Ja. Men her er det Kristus som sønn over hans hus, altså den oppstandende Kristus. Der Kristus i fornedrelse, her Kristus i oppstandelse. Ja. Og det var deres oppgave, de som har opplevd frelsen og kommet forbi kobberalteret og tvettekarret som taler om rettferdiggjørelsen og begynt på vandringen som har med helliggjørelsen å gjøre. Ja. De stod der og holdt oppe sannheten om og det Kristus. Blir jo en mye høyere åpenbaring, som du også nevnte i et program her før, at det med at døra her ble høyere, det hadde noe å si med en høyere åpenbaring, men trangere mulighet for å komme inn. Det blir trangere på kjøttet, Til dette kjøttet må vi nesten være utenfor her, hvis du skal greie å kunne komme inn. Det er altså åndens åpenbarelse som leder oss inn i et dypere og et høyere liv med Gud. Dypere åpenbarelse, høyere åpenbarelse. Ja. Så har vi jo også farven og de tingene der. Ja, nå tenker du på selve teppet, eller... Ja, teppet, det går igjen. Ja, det er det samme farvene i det. Ja. Vi har jo nevnt farvenes betydning, synes du vi skulle ta de... Fort repetere det, kanskje? Nevne det også. Bare sånn helt kort? Ja, jeg tenker på for eksempel den blå farven, siden jeg nevnte at den var smalere. Ja. Men samtidig høyere, men likevel samme flatinnholdet, altså hele tiden Kristus. Mm. Og jeg nevnte at det var sønn, at det her taler om Kristus i fornedrelse, og det taler om Kristus i oppstandelse som sønn over hans hus. Ja. Og da må vi jo tenke på den blå farven som taler om Kristus som den oppstandende, som den elskede sønn, og hvor det står om dette er min sønn, den elskede i hvem jeg velbehag, hør han. Mm. Så har vi da den andre farven som var purpurrød, taler om kongenes konge. Det står jo i åpenbaring om han som hadde de mange kronene på sitt hode, Kristus. Ja, da. Og dermed så har vi også denne karmosinrøde ullen som taler om lammet som er slaktet. Minner oss om forsoningen hele veien. Og det fine, tunnede lingarnet, han som vi vil komme igjen og dømme verden med rettferdighet. Vi nevnte jo at line, det hvite, taler om rettferdighet, og det kommer også igjen her. Ja. Og Kristus er jo omtalt i Daniel, for eksempel, 7:13. Det står om at menneskesønnen kommer med himlenes skyer for å holde dom. Og det samme ordet står også i, og det kunne du kanskje lese i forbindelse med dette, at
det fine linet taler om Kristus, som kommer igjen for å holde dom, og også for å ta fram den tanken at det står for rettferdighet. Apostlenes gjerning i 19.31 står det et fint ord som viser oss en veldig klar sannhet. Du kan ta vers 30-31 i Apostlenes gjerning 19. Paulus ville nå gå der inn til folket. Nei, unnskyld, det var feil det. 17.30-31. Ja. Etter at Gud da hadde båret over med vankundighetens tider, byder han nu menneskene at de allesteds skal omvende seg, ettersom han har fastsatt en dag da han skal dømme verden med rettferdighet ved en mann som han har bestemt til det, etter at han har gitt fullgodt bevis for alle ved å oppreise ham fra de døde. Ja, det var grunnet det i vers 31. Efter at Gud har fastsatt en dag da han skal dømme verden med rettferdighet. Ja. Det kommer det hvite line fram. Og så ved en mann som han har bestemt til det ved at han har gitt fullgodt bevis for alle ved å oppreise ham fra de døde. Ja. Som vi alt har sagt at her taler om Kristus i oppstandelse, og det er ikke mange som vil tro på oppstandelsen og alt det her, men de som tror på det og tar dette innover seg, de begynner å se at kobberet, når de kommer inn forbi her, så mister kobberet sitt preg. Da begynner sølvet. De ser ikke noe kobber mer da. Da begynner sølvet og forsoningen og disse ting som vi vil betrakte senere, og komme til syne. Ja. Men før den kommer så langt, så føler den seg gjerne fordømt, og at den kommer til kort, og mange sånne som er nyfrelst gjør i begynnelsen, før han kommer inn til troens hvile. Men han får lov å se at Gud har ordnet med dette, at han skal dømme verden med rettferdighet. Ja. Altså, Gud skal være rettferdig når han dømmer, ja. Og det er på grunnlag av forsoningen, at han dømmer rettferdig, og det var én mann. Ja. Og hele tiden så er det én inngang, at hele tiden er det bare Kristus det tales om, og det han Gud har bestemt til både et dypere liv med Gud, og hele veien så er det Kristus. Ja. Så da har vi vel for så vidt gått gjennom det vi skal når det gjelder inngangen, stolpene og teppet. Ja, for det forhenget vil jo bli mange ting som skjuler seg på innersiden der, som er av veldig interesse for oss å få fram, og da må vi ikke bruke for mye tid. Vi merker jo det etter hvert som vi snakker, at du får en stadig lengsel etter å komme lenger inn i helligdommen her, for å se hva som virkelig skjuler seg inne. Ja, slik er det med de som er født av Gud. Ja. De attrår det som hører Gud til. Det står at de som er av ånden, attrår det som hører ånden til. Ja. Og her krever det åndens åpenbares også over disse skygger og forbilder, så vi kan se han som kaster skyggene, så vi kan se virkeligheten, Kristus, som den oppstandende. Så det vil vi betrakte nærmere. Ja, før vi slutter av akkurat dette programmet, så har jeg lyst til å nevne det. Det var noe som kom til meg til morgenen i dag. Ja. Det hadde med det hvite linnet å gjøre. Ja. Og jeg tenkte på disse prestene som gjorde tjeneste her ute i forgården som vi nå har sett på. Ja. Hvis de skulle videre inn i helligdommen, så kunne ikke de gå inn der med hvilken som helst klær. De kunne ikke det. Men de måtte ha underklær, og så hele legemet. De måtte være kledd i hvitt lin. Ja. Og sånn er det vel nå også med disse som ser og lytter på programmene. Selv om de har greit å følge med litt på det vi har gjennomgått her, så kreves det en rettferdighet til Kristus. For å skue fullkomment inn i det vi senere skal inn på her. Ja, de som ikke har tatt imot Kristus og opplevd å bli ikledd hans rettferdighet. Ja, de vil ikke få noe ut av dette. Nei, da har de greid å følge med så langt, så har de vært flink. Ja. Men det som kommer etterpå, da blir det skille. Ja, da tror jeg vi må si et ja til Jesus og få oppleve at ånden kommer å åpenbare. Ja, men da synes jeg vi skal appellere til dem. Hvis det sitter folk nå som ikke er frelst og har følt med på denne bibelundervisningen, det er jo mennesker som interesserer seg for Guds ord, selv om ikke de har opplevd en ny fødsel. Ja. Men at de da tar imot Jesus nå. Ja, og minner de om at det som vi betrakter her som er skygger, det har vi opplevd som virkelighet. Ja.
og at det er å anbefale på det varmeste. Ja. Det er sikkert så. Er du her, eller lytter du og ser som ikke har tatt imot Kristus, så vil vi anbefale det. Det er helt sikkert. Det er jo vårt mål at alle mennesker må få opplevd å bli ikledd. Ja. Denne prestdrakten og bli gjort til prest i Guds forsamling. Ja. Ikledd Guds rettferdighet. Det er viktig. Ja, nå har vi jo sett litt på inngangen, og vi er spent på hva vi finner innenfor. Hva skal vi inn nå? Vi må vente litt. Vi må ta og betrakte litt av disse forskjellige skinnene som dekte selve tabernaklet som utgjorde taket. Ja. Og da skal jeg ta og lese det avsnittet der fra 2. Mosebok, kapittel 26. Fra vers 1. Kapittel 26:1. Tabernaklet skal du gjøre av 10 tepper av fint tvunnet lingarn, og blå og purpurrød og karmosinrød ull. Du skal gjøre dem med keruber på, i kunstvevning. Hvert teppe skal være 28 alen langt og 4 alen bredt. Alle teppene skal holde samme mål. 5 av teppene skal festes sammen med det til det andre, og likeså de andre tepper. Og du skal gjøre hemper av blå ull i kantene på det ene teppet, ytterst, der hvor sammenfestningen skal være. Og likeså i kanten på det ytterste teppet, der hvor det andre sammenfestningen skal være. 50 hemper skal du gjøre på det ene teppet, og 50 hemper skal du gjøre på det andre, som er der hvor det andre sammenfestningen skal være. Hempene skal være like mot hverandre, den ene mot den andre. Og du skal gjøre 50 gullkroker og feste teppene til hverandre med krokene, så tabernaklet blir et sammenhengende. Så skal du gjøre tepper av gjetehår til et dekke over tabernaklet. 11 så tepper skal du gjøre. Hvert teppe skal være 30 alen langt og 4 alen bredt. Og alle de 11 tepper skal holde samme mål. Og du skal feste 5 av teppene sammen for seg, og 6 for seg. Og du skal legge det 6. teppet dobbelt på framsiden av dekket. Du skal gjøre 50 hemper i kantene på det ene teppet, ytterst der hvor sammenfestningen skal være, og likeså 50 hemper i kanten på det andre teppet, der hvor sammenfestningen skal være. Du skal gjøre 50 kobberkroker, og hekte krokene inn i hempene. Og du skal feste teppene sammen så det blir et dekke med det overskyttede av dekketeppene. Det halve teppet som er til overs skal henge ned på baksiden av tabernaklet. Og den alen på hver av sidene som dekketeppene er for lange, skal henge ned på begge sider av tabernaklet for å dekke det. Over dekket skal du gjøre et værtak av rødfarvet værskinn, og ovenpå det et værtak av takasskinn. Ja, det var det som sto om disse 4 forskjellige teppene. Ja, du verden, det var mange tal og... Ja, vi kan ikke gå i detaljer her. Nei, det vil jeg holde på å si ta en egen undervisning kassette. Ja. Skjønte mange interessante ting her, men det kan vi ikke gå i detaljer. Det kan vi nok ikke. Men som vi også nevnte, så begynner Gud på innsida, og det gjorde han også nå. Ja, hva? Det ser vi. Hvor fint Guds ord er, hvor nøyaktig det er. Altid så er Guds vei fra innersida utover. Det har vi jo nevnt før når det gjaldt nådestolen, så begynte Gud med den i det aller helligste også utover. Ja. Men vi har nå betraktet menneskets vei til Gud, ja. Og det vil vi også gjøre med disse teppene. Vi vil gå fra det ytre teppet, ja. Og innover. Og de som har følt disse programmene, de ser nå at disse teppene er blitt litt forandret. Vi har fått de mer
identiske med det som ja, var opprinnelig? Ja, ja. Det som vi skal se etter hvert. Da må vi jo betrakte det ytterste først. Ja, det var svart og trist. Ja, det var ikke mye tiltalende for de som var på yttersiden av dette. Nei. De som kom og sa at her kan du skjønne, her er det mye fint. Her må du komme. Og vanskelig å tro det. Og så kikket de da, vet du, de kunne ikke se stort av det som foregikk inne i selve forgården. Nei. Men det de så, det var altså toppen av denne tabernakelbygningen. Og det skinnet kalles her for... Det er Takashi. Ja, det som står om i det 14. verset som jeg leste. Et værtak av Takas skinn. Ja. Ja, og det Takas skinn sies å være grått, sort, altså ikke noe tiltrekkende og tiltalende for øyet. Ja, jeg har lest, det står vel et sted i Bibelen at de brukte det her å lage skoene, gjorde ja, de ikke? Ja, i Esekiel så står det. Ja. Og dermed så kan vi gå ut ifra at det var et sterkt ja. Dekke, og det trengte de der i. Det kunne jo være ørken, storm og sand og regn og sånt, så det skulle være som et beskyttelse imot, rent praktisk, imot det, dette byggverket som et tak, ja. Som et vern. Ja, det teller kanskje ikke så mye, men er det noe spesielt dyr? Symbolikk i det? Nei, men et spesielt dyr som de vet det kommer ja, fra. Har det vært mange tanker rundt det? Der er det så mange tanker at noen mener at det er delfin. Å? Ja, og noen sier det kunne være sel. Så jeg vet ikke, det får stå opp til lytterne å finne ut av hva det var, men vi går i alle fall utifra at det var sterkt, ja. Og at det var et skinn som var grått, eller gjerne sort. Ja. Og dermed er vi inn på symbolikken, ja. At det var noe Gud ville fremstille der, at det var lite tiltrekkende for det naturlige øyet. Ja, nå har vi snakket om at alt det andre er bilder på Jesus da. Ja. Er dette bilder på Jesus også? Ja, det er det. Det er bilder på Kristus i fornedrelse. Samme som porten, kan du si, nesten da. Ja, skjønt. Den hadde finere farve. Men i det at den var lav, ja. Og det så taler det om han som kom i ja. Ringhet. Så det er samme symbolikken i det yttre ja. Dekket her, som det er i den yttre ja, da, det går igjen. Porten. Møter Kristus i de samme trekkene, ja. Beskrevet i forskjellige billedspråk. Ja. Og her har vi da dette at Kristus, som det står, han hadde en skikkelse som ikke kunne ha vår lyst i ham. Ja. Og det er noe av det dette taler om, det yttre dekket. Skal vi begynne å tale litt? Ja, det kunne være interessant å se hva som finnes på innesiden. Oi. Vi kan bare la det ligge sånn. Farver. Ja, bare la det ligge slik. Det var det som stod om også i det 14. verset, der i det 26. kapittelet der i 2. Mosebok, rødfarvet værskinn. Ja. Og rødfarvet værskinn, det er ganske lundig å tenke på. En vær er jo ikke rød. Nei, den må ha med... Den har blitt farvet da. Ja. Og når vi tenker på offerdyrene og disse... Åja, oh, hvis du tar nå det svarte da, ja. Fornedrelsen og peker på porten. Ja, inngangen. Ja, så kommer du da til den neste her. Som var med de blodbestengte horna. Ja. Røde. Ja. Og offerblodet som ble utgitt ved alteret. Så der møter vi altså disse dyrene som ble brukt til offering. Og det var gjerne de skinnene som ble laget til dette dekket her. Ja. Rødfarvet værskinn. Men vi kan gå videre. Nå vet jeg hva som kommer under. Ja. Det står her. Du kan se det. Du kan se det hvite. Ja. Det var rart ikke det var samme. Synes mål. Du det ser ut som det er lagt et ikke skikkelig på? Ja. Nei, det står at det skulle ha et annet mål. Det skulle være 11 der. Ja. Mens de andre var 10. Ja. Og det skulle være dobbelt på utsiden. Det som hang ut forbi her. Da fikk faktisk den som kom inn her, da, den kunne i alle fall se litt mer enn det svarte ja, de dekket. Ja, så det hvite. De så litt av det hvite. Ja, og det er jo det som kalles for, skal vi se, det står her, et teppe av gjetehår til dekket over tabernaklet. Ja. Det var laget av gjetehår, og det sies å være av
en viss type av get som hadde lange hår. Aha. Så det var altså et produkt laget av disse kvinnene som tog og vevde dette getehårsdekket. Men som sagt så var det laget slik at det var 11 og 5 satt sammen. Aha. Og det 11 som hang foran, det skulle brettes dobbelt. Ja. Det står det, det sjette teppet dobbelt på framsiden av tabernaklet. Altså. Ja, riktig. Ja. Og det minner om en dobbelt del. Ja. Det var mange ting som kunne si om en dobbelt ting. Ja, ja. Og vi møter det gjerne hvis vi betrakter disse, vi kan jo løfte det her, vekk, så vi ser litt mer av det. Det gjetehåret som vi her møter var jo hvitt. Og vi kan kanskje ta og lese i 3. Mosebok 16. Kan du ta og lese litt der, så skal du se en interessant side der. Ja. Hva det her taler om, det er fremdeles Kristus vi møter. Og hele det kapitlet der er gjerne kalt for Golgata-kapitlet midt i Mosebøkene. Ja. Ja. Og taler om den store forsoningsdagen. Mm. Og her skal vi bare lese vers 7 og 8. Ja. Og vi kan lese vers 21 og 22 for korthetens skyld. Mm. Og han skal ta de to gjetebukker og stille dem frem for Herrens åsyn ved inngangen til sammenkomstens telt. Og Aaron skal kaste lodd om de to gjetebukker, et lodd for Herren og et lodd for Azazel. Og så var det vers 21 og 22. Og Aaron skal legge begge sine hender på den levende buks hode og bekjenne over den alle Israels barns misgjerninger og alle deres overtredelser som de har forsyndet seg med. Han skal legge dem på bukkens hode og sende den ut i ørkenen med en mann som står rede dertil. Og bukken skal bære alle deres misgjerninger med seg ut i villmarken, og så skal han slippe bukken løs i ørkenen. Ja, og hvis du da nå leser vers 9 og 10 også. Og den bukk som ved loddet er tilfalt Herren, skal Aaron føre frem og offre til syndoffer. Men den bukk som ved loddet er tilfalt Azazel, skal stilles levende frem for Herrens åsyn, for at det skal gjøre soning ved den, og så skal den sendes ut i ørkenen til Azazel. Ja. Her møter vi da to gjetebukker, ja. Og nå snakker vi om dette dekket her, at det var laget av gjetehår, mm. Og det forreste skulle være dobbelt. Ja. Og her har vi totallet, disse to gjetebukkene. Og den ene skulle offres, ja. Og den andre skulle føres levende ut. Ja. Så her har vi et symbol på Kristus, både i hans død og i hans oppstandelse. Og som vi kan... vi vet jo at skriften sier for eksempel om Kristus at han led en rettferdig for urettferdige. Ja. Og vi kan lese det skriftstedet der. Jeg kan godt ta og lese det jeg. Ja. Ifra Peters første brev. Ifra det 3. kapitlet og 18. og 19. verset. For også Kristus led en gang for syndere. En rettferdig for urettferdig for å føre oss fram til Gud. Og så står det han som led døden, ja. I kjødet, men ble levende gjort i ånden. Og i den gikk han bort og preket for åndene som var i varetekt. Ja. Så her møter vi begge deler, begge bukkene. Ja. Le døden i kjødet, men ble levende gjort i ånden. Ja, så det er et symbol her altså, ja. på Jesus i død og i levende gjort åndelig, ja. Tilstand. Ja. Og det var jo ikke godt at den bukken som ble offret her på alteret plutselig ble levende igjen og fløy, nei. Ut som et vitnesbyrd. Du må ta to bukker da, ja, for å illustrere de to sidene ved Jesus. Ja. Og dette ble da presten som gjorde tjeneste stadig minnet om. Når de gikk inn her, så ble de minnet om denne siden, to sider ved Kristi død og oppstandelse. Ja. Og her er mange detaljer som vi kunne trekt fram, men vi kan jo nevne dette, at han i den gikk han bort og prekte for åndene som var i varetekt. Altså han proklamerte sin seier i dødsriket, ja. Efter sin død på Golgata. Ja. Og denne proklamasjonen
Her er noe av dette teppet taler om. Ja. Disse to sider. Og de som ikke forstår den her beretningen vi nettopp leste, de kan jo nesten tro at de drev å offre til onde ånder. Ja. Men det er jo ikke det som det symboliserer. Det symboliserer jo den seier som Jesus i ånden gikk bort og proklamerte i ånden. Ja. Men det som er interessant å legge merke til denne boken som skulle føres ut, det var at det du leste, at Aron skal legge begge sine hender på den levende boks hode og bekjenne over den alle Israels barns misgjerninger og deres overtredelse som de har forsyndet seg med. Ja. Han skal legge den på bokens hode og sende den ut i ørkenen. Ja. Bokken skal bære alle deres misgjerninger med seg ute i villmarken. Så skal han slippes løs i ørkenen. Ja. Og han vendte aldri tilbake den bokken. Nei. Han bar altså, akkurat som det står om døperen Johannes, se der Guds lam som bærer verdens synd. Ja. Han bar altså synden bort denne bokken. Fra Israels leir, fra Israels folk, fra Guds åsyn, for å si det slik. Kristus bar menneskenes verdens synd bort ved sin død på Golgata. Fjernet den altså som fordømmelse.